Jeg gjorde det på andre flyet mitt. Jeg hadde sånn EDE. Man skal ha for forsøk, altså.
for å si det sånn. Oi, ser du her da? Det var litt lavt. Ja, det trinner, så. Ja, jeg skal gi meg med det. Vi tar en akkurasjon oppover da. Ja. Der? Ja. Jeg har litt usikker på hvor høyt det er egentlig. Gi på litt, ja. Tåler ikke, den stabiliseringen tåler ikke sånn voldsom hard flyving. Nei, men jeg skal fly pent. Jeg legger den opp i sølepiten der borte. Rett ved stangen der. Så sånn noglunner rett da. Ja, vi får se hvordan den er funket. Nå er kameraen helt løst ut av stilling. Han følger det. Yeah.